Skavlan mine. Takk. Du er jo aktuell med enda en ny singel, og denne gangen setter du Norges rekord i ærlighet ifølge deg selv. Det er riktig, Skavlan. Denne gangen vil jeg at all informasjon skal ut. Alle kort skal på bordet. Ja, for du har jo skrevet utrolig nært om utroskap og samlivsbrudd. Jeg siterer fra sangen Halva meg. Hjertet hennes knuste, men jeg hørte ikke etter. Jeg var for rusa, tapt av dop og sigaretter. Nei, du, det var den gamle meg. Nå skal jeg utlevere meg selv enda mer. Ja vel? Den nye låta mi heter Halva meg, del 2. Ok, ja, hva handler den om? Den handler om all informasjonen folk ikke vet om meg nå. Altså all informasjonen som ble igjen etter utleveringene fra siste plate. Hadde tenkt å lage plate nå også, men det holdt bare til en låt, ass. Men Vinny, er det egentlig noe vi ikke vet om deg nå? Jeg har flass. Du har flass, ja. Det er noe veldig personlig, og noe jeg sliter veldig med, da. Flassen min skrek, men jeg hørte ikke den. Snart er det bare å holde meg igjen. Dette blir jo veldig intimt, Vinner. Ja, men alle kortene skal på bordet, sant? Jeg har også laget noen fete rhymes om hvor slitsom hverdagen som norsk gangster-rapper er. Våkna litt for sent, av vekkerklokka. Dessuten har jeg trappevask i blokka. Skulle lage frokost, men glemte å lukke skapet. Følte meg som en ape da jeg slo huet og velte en ganske ok lysestake. Det er viktig at folk vet alt det da. Men Vinner. Ja. Tykker du ikke dette hører privatlivet til, da? Altså, Bjørn Eidsvåg, han kritiserer deg blant annet for å være alt for personlig i dine tekster. Ja, det får stå på hans regning. Jeg har også gjort en ny versjon av Eidsvågs mysterie deg, i tilfelle det blir en runde til med hver gang vi møtes. Med meg da, Sef. Ja, vi har vel tid. Ja. Ja, jeg tenker på mysteriet meg, ja. At jeg har herpes, angst og inngrodde tåneiler. Og at du likevel elsker meg, ja. Ja, jeg tenker på mysteriet meg, ja. At jeg har lange nesehår, sparker til katta, driter i gommen jeg skal ha på meg om natta. Og at du likevel elsker meg. Det er nødvendig poesi da, for å si det sånn. Ja, nemlig. Jeg har også gjort noen på låta, da jeg var med i Paper Boys. I'm leaving. Men da må du være tjave da, Fredrik. Ok. Where you gonna go? Til butikken. For å kjøpe Asani teamsåpe. Ok. Vinny, du skal jo få lov at avslutte sendingen med et musikalsk innslag. Den store hiten din, Sommerfugl i Vinterland. Digg. Jeg har gjort litt om på den altså for å gjøre den enda mer personlig. Nå heter den Hvor går grensen for ærlighet? Ok. Scenen er din. Digg. Rundt i tøffe kapser. Deler av meg selv, må natt og kveld ligge ulem som til en tell. Jeg har prøvd både hasj og cola og vært utro under våre sola. Men det svekkeste kreative, det superintime og det jeg skriver. Hold og grep på bordene, dere de bursdagskortene. Så alle nå vet alt om meg, om meg. Sparer fast mitt på Norges glass og bruker kuttis mens jeg er på dass, gjør jeg. For jeg er ikke i tvil. For ikke å grense for deg. Rappe om skrittet mitt, skritt mitt. Bleier med barnetritt. Det er dette som gjør meg fint. Alt jeg rapper om åpenhet. Men nå er jeg i tvil. Finns det noe folk ikke vet? Må rappe om neseblod. Buser med navlelod. For jeg rapper. Den nye singelen min får kjøpt på SO med en pølse til 45 kroner. Peace out!